God morgen, god mandag. Velkommen til vloggen min, jeg heter Vibeke. I dag er det mandag 12. februar. Så planen i dag var egentlig å ta en tur til Sørlandsparken og kjøpe nytt treningstøy, for det hadde jeg lovt meg selv at det skulle jeg gjøre etter å ha klart å trene i 4 uker. Men været tillater ikke det, så da blir det en hjemmedag i stedet. Så jeg skal, det var jo morsdag i går, så da fikk jeg en ny plante, inneplante. Så det, da skal jeg stelle litt med de plantene jeg har fra før, og finne en potte til den nye planta som står der. Det er derfor jeg kikker litt, som jeg fikk i går. Jeg har jo en litt sånn dårlig erfaring med inneplanter. De pleier egentlig bare å dø. Så det har vært et prosjekt i vinter å få ting til å overleve da, inne også. Så får vi se hvordan det går. I morgen så skal jeg plante litt tomatfrø. Og da vil jeg også vise hvordan det går med det jeg plantet forrige uke. Det er veldig gøy. Og så tenkte jeg å ta dere med ut i hagen litt og se. Men det blir i morgen, for i dag er det så vær at det har vært en ganske tøff vinter, altså. Det må jeg si. Så jeg er på kopp nummer 2 med kaffe. Og det er greit det, men jeg begynner å bli litt lei. Jeg kjenner det. Kan godt være litt mer utevær snart, sånn at man kan få startet opp litt grann. Men vi er jo bare snart i midten av februar, så kan liksom ikke forvente heller at det skal være vår helt ennå. Så vi får vel vente på den litt til. Det jeg gjort. Jeg har jo ikke sånn super mange planter, men det tror jeg kanskje er litt lurt, fordi jeg må jo ta vare på dem også. Og så er det lettere å holde litt sånn oversikten når jeg har. Altså, de her er jo de plantene jeg liker, så jeg tenker etter hvert som jeg blir litt flinkere, så kan jeg kanskje lage noen stiklinger. Og så lage flere planter, av de jeg har fra før. Det hadde vært kjempegøy. Men første bud er jo å få de til å overleve, de jeg har fra før. Jeg prøvde meg på noen stiklinger i sommer. Not so very
vellykka. Så de døde alle sammen, eller de ble fulle av fluer. Så den fikk jeg til morsdagen. Den monsteren her. Og den her, den har jeg hatt i veldig mange år, men den har jo vært fryktelig pjusk. Men nå ser jeg håp, for hvis du ser her, tada! Der kommer det faktisk et helt nytt blad. Det er en seier. Så jeg skal ta kjempegodt vare på den her. Nå skal jeg huske at jeg fikk den til morsdagen i 2024. Veldig gøy. Jeg er på vei på trening. Jeg lovte jeg skulle vise hvordan hagen ser ut nå. Der er den. Det snør. Jeg orker ikke mer snø. Nå har jeg lyst på vår. Men. God ettermiddag. Det er onsdag ettermiddag. Dagen i går, den bare ble borte for meg egentlig. Så da fikk jeg ikke filmet så mye mer da. Dagen i dag, den har jo gått med til ting også. Men nå er jeg klar for å få litt tomatfrø i jorda. Så da har jeg gjort klar, skal vi se om vi får jord i den her. Og så skal jeg fylle disse her med jord, sånn som sist. Så jeg har lagd noen ganske fancy sånne lapper for å merke, for det husker jeg fra i fjor, at det var fort gjort å gå surr i hva man hadde planta. Det ligner jo litt på hverandre. De her er egentlig bordkort fra en konfirmasjon. Så det er veldig greit å få brukt opp sånne ting. Disse her skal jeg altså så nå. Bifftomater. Og det jeg har lært er at man skal se på den når man skal så, eller om den skal forkultiveres, og når. Og det er februar-mars, nå er det jo det. Og så skal jeg så black cherry. Så det blir spennende. I fjor så kom det ikke tomater i det hele tatt. Da var det helt dødt. Så det var veldig kjedelig. En annen ting jeg oppdaget, hvis vi bare var at jeg har jo funnet igjen min lille frøbok. Der er den, den fra i fjor. Jeg var og satt inn noen, jeg sparer på glass for å kanskje kunne hermetisere til høsten. Og da hadde jeg et glass som jeg hadde vasket, og så satt jeg den inn her, og da har jeg faktisk vært så smart, for du ser. Den er jo litt sånn skadet av været. Så den er full av frø fra i fjor, så den skal jeg rydde litt i etterpå, og så sette inn frøa som jeg har nå.
disse her fylt opp igjen. Så skal jeg legge på frø. Legge på frø, og så dekke til med jord og spraye med litt vann. For å få det i gang. Herregud, så små de er! Det er nesten umulig å se dem, vet du. Heldigvis så syns de ganske godt oppi jorda. Vi er jo lyse. Jeg sår 3 frø i hver, som vi sa. Det sto sikkert på den pakka. Hvordan man skal fordele det. Men 2 der nå. Det var ikke så lett. En. De er sikkert like små, disse her. Ja, det er de. Jeg tror ikke det er 75 frø her, altså. Men ok. Ok, da er det biftomater. 1. De her håper jeg veldig at det blir noe av, fordi at det er jo så godt med biftomater. 3. Oi, der var det 2. 3. Sånn. Da tror jeg det var tomt. Da er det noen som fikk bare 1 i hver, da. Det gjør ikke noe. Da var alle dekka med jord. Åh. Så skal jeg dekke med plast, og så spraye litt først. Her er brettet mitt fra forrige uke, med altså klar med å zoome. Kepaløk gul og kepaløk rød. Og under her. Ta-da! Her er det grønt! Veldig gøy! Veldig gøy. Men det er ikke alle som har kommet opp ennå, så jeg gir det en dag eller to til, og så blir det lys. Ta-da! Det så jeg faktisk på Instagram i fjor, at noen hadde gjort. Satt inn. Det er helt vanlig fotoalbum, og de lommene, de passer jo helt perfekt til sånne frøposer. Så de som er inne her nå, de er fra i fjor. Så nå tenkte jeg skulle rydde i dem og sette de fra i fjor helt bakerst, og så putte inn de nye frøene i den rekkefølgen jeg skal så de. Eller kanskje jeg skal putte alt inn i rekkefølge hvordan jeg skal så de. Og så blir det hva det blir. Det tror jeg gjør. Jeg setter alt inn i den rekkefølgen jeg skal så, for da vet jeg, da er det litt mer sånn logisk. Noen av de her er tomme, så det var egentlig bare for å vite hva jeg hadde sådd i fjor.
Gjør det. Tilfredsstillende er ikke det her, da. Jeg har jo sikkert, jeg har jo alt for mye frø, men nå kan jeg liksom se alt hva jeg har, så jeg sorterte det sånn at jeg hele tiden har en oversikt. Og det her gjorde jeg i fjor også, og det funket superbra, altså. Jeg liker å kunne se, ringeblomst og hodekål. Det gleder jeg meg til å prøve gresskar. Jeg har bestilt en del gresskar og squash fordi jeg skal dyrke nede på et jorde hvor jeg har dyrket gresskar for mange år siden, og dyrket squash i fjor, og det har vært veldig bra, så jeg tror at jorda der er veldig bra for gresskar og squash. Så det blir spennende, altså. Jeg har jo veldig mye frø, så jeg ser jo at det og mye salat. Jeg spiser veldig mye salat på sommeren. Og så fant jeg den fra et jord, mainepe. Det har jeg ikke spist før. Jeg dyrket det selv i fjor, og det var kjempegodt. Veldig godt. Egentlig synes jeg, og brokkoli da, selvfølgelig, det spiser jeg jo masse av. Men egentlig så synes jeg det meste av det her er best når det er rått, men ikke altså, som sånn sommermat. Og det stemmer vel sikkert da, med at man spiser, derfor man spiser etter sesong. Så nå er det bare å dyrke, og så i sånne her. Dette er bare sånn kakeform fra IKEA, egentlig. Det tror jeg var it denne uka. Tusen takk for at du så på. Jeg føler jeg har fått gjort ganske mye. Selv om vi bare er i midten av februar, så er jeg i hvert fall i gang. Og har masse planer. Jeg liker jo at det er litt sånn rutinepreget og litt sånn planlagt, og så kan man jo ikke planlegge alt, så planlegger jeg alt. Så, men foreløpig så er liksom temperaturen inne og vanning og sånn, det har jeg kontroll på. Det blir, i fjor merket jeg at det blir verre når du får planta det ut, og været blir tørt eller vått, eller ja. Så det er utfordringen, men akkurat nå så er jeg bare veldig glad for at jeg har fått noen ting til å spire. Og så neste uke skal jeg sette det under lys, sånn at det blir robust. Robuste planter som kan klare å bli planta, nei, som, robuste planter som jeg kan plante ut forhåpentligvis ganske tidlig i sesongen. Så jeg også får frukte litt tidligere i sesongen. Det er jo lov å håpe. Yes, men da vil jeg bare si tusen takk for at du så på. Så ses vi på mandag.